Hjertelig velkommen skal du være til et nytt program her på Studio Direkte, som på kanalen som hverken sover eller slumrer. 20 år på lufta nå, 24. mars har vi vært. Med de gode nyhetene, titusener av mennesker har blitt frelst i Norge, i Sverige, på Færøyene, rundt omkring. Dette er jo takket være at Herren har velsignet oss, og også da den store Visjon Norge-familien, som er med da og gjør dette mulig med partnere og det hele. Og jeg tenker på det, det er jo så herlig med Guds ord. Jeg må lese Guds ord daglig, hver eneste morgen. Det er det jeg begynner dagen med. Hvorfor det? For det i kraft, det i styrke. Og det som jeg dveler ved i dag, det er Jobbs bok, det 33. kapittel, og da vers 14, så står det: «Men en gang taler Gud, ja, to ganger, hvis mennesket ikke akter på det. I drømmer, i syner om natten, når dyp søvn faller på menneskene, når de slumrer på sitt leie, da åpner han deres ører og trykker sitt seil på advarselen til dem, for å få mennesket til å la sin gjerning fare, og for å utrydde overmot hos mannen, for å frelse hans sjel fra graven, og hans liv fra å bli gjennomboret av spyd. Mennesket tuktes også med smerter på sitt leie, og en stadig uro går igjennom marg og ben. Han vemmes ved brød, og hans sjel ved lekker mat. Hans kjøtt tæres bort, så de ikke ser mer, og hans ben, som før ikke så, ligger bare. Hans sjel er kommet nær til graven, og hans liv til dødens engler. Er det da hos han en engel, en tolk, en som tusen som forkynner mennesket dess rette vei? Halleluja. Og det er jo da den hellige ånd. Den hellige ånd kommer og er talsmannen som taler til oss i syner, i drømmer, og som vi da kan være ledet av. Og derfor akter vi ikke Herrens tukt for ringe. Og det er klart, noen ganger så er vi i den situasjonen at ok, vi blir rammet av sykdom, vi blir rammet av trengsler og prøvelser, og vi føler at vi er døden nær. Men så kommer bare Guds nåde. Og jeg tenker på det som står her da, altså at da ynkes Gud over ham og sier fra at han skal ikke få ned i graven. Jeg har fått løsepenger. Halleluja! Du vet, Gud har fått løsepenger for ditt liv, for din sykdom, for alt det som på en måte rammer deg, for det rammet da Jesus Kristus. Det er derfor det står så vakkert, at han ble såret for våre overtredelser, knus for våre misgjerninger, straffen blir lagt på ham for at vi skulle ha fred, og ved Jesus sår har vi fått legedom. Og da tenker jeg det at når vi minner Gud om det, om Golgata-verket, så har han fått løsepenger gjennom Kristus Jesus verk på Golgata. Og da står det, hans kropp blir da sterkere enn i ungdommen. Han blir igjen som i sin ungdomsdager. Hører du det? Halleluja! Fordi at Jesus har banet en ny og levende vei. Fordi at Gud har fått løsepenger for ditt liv. Ja, så vil du oppleve det at enn i gråret alder, så skyter du friske skudd. Halleluja! Så det er derfor du må tro på Gud, at han fornyer din sjel. Halleluja! At han fornyer din sjel, og du blir ung igjen, liksom ørnen, som det står i salme 103. Når du bekjenner Guds ord på den måten, takk og lov,
Amen. Så da går jeg på helsestudio, og så sier jeg takk, Herre, for det at min kropp, som 72 år, den blir sterkere enn den var i ungdommen. Halleluja! For det, ditt ord sier det i Jobbs bok 33. Og så står det, han ber til Gud, og han er nådig mot ham. Han ser Guds åsyn med jubel, og Gud gir mennesket dess rettferdighet tilbake. Er ikke det herlig? Amen. Så vi bare heier på deg. Kom igjen, ikke sant? Det var som en som hadde ramlet ut på igjen, som har vært en tjeneste for Herren. Og Astrid spurte meg, kan vi bruke han? Selvfølgelig, sa jeg, han er tilbake igjen. Vi må heie på hverandre. Vi må heie på dem som har falt, sumla har falt, og så blir de reist opp igjen. Amen. Og så går de videre, for at Gud kjennes dem ved den rettferdigheten som Jesus Kristus har til veiebrakt. Så Gud, han har da fått løsepenger. Halleluja! Og det skjedde på Golgata kors. Og så står det, han synger for menneskene. Har du hørt Gud ha sunget? Har du hørt englene ha sunget? Det har jeg. Jeg har hørt englekor. Amen. Og så står det, for menneskene sier, jeg hadde syndet og gjort det rette kroket, men han hjelpte meg det ikke. Er ikke det fantastisk at Gud, han er trofast, og vi er troløse, så er Gud trofast. Og det er derfor vi kan ikke henge oss opp i det at vi gjør feil, at vi har synda og gjort gale ting. Nei, vi tar imot renselsen i Jesu Kristi blod. Det er løsepengene. Amen. Og så er vårt forhold til Gud gjenopprettet. Og så har vi tillit oss selv og andre. Så det er jo fantastisk, altså. Halleluja. Så for han har fridd min sjel fra fare ned i graven, og mitt liv skal få se lyset med lyst. Og så står det, se, alt dette gjør Gud to ganger. Hører du det? Han gjør ikke bare en gang, men han gjør det to ganger. Ja, tre ganger mot en mann. Amen, som Gud har gjort i mitt liv, vet du. Det har vært nåde over nåde i mitt liv. Jeg er så takknemlig til Herren for det. Halleluja for hans godhet og nåde. Så står det, i akt jobb, hør på meg, vær stille, så jeg får tale. Har du ord, så svar meg, tal meg, og jeg vil gjerne gi deg rett. Hvis ikke, så hør på meg, ti, så jeg får lære deg visdom. Og det er klart, begynnelsen av visdom, det er jo da å frykte Herren, og det å lytte til ham. Amen. Så jeg vil bare oppmuntre deg til at enn i gråret alder, så skal du bare begynne å bekjenne. Slutt å si at jeg er gammel. Slutt å si jeg er svak. Det står det at den svake skal si jeg er en helt. Halleluja. Den gamle skal si jeg er ung som ørnen, og sterk som bjørnen, og frisk som Drammenslaksen. Halleluja. Amen. Så Gud kommer igjen og igjen og gir deg ny kraft og ny styrke. Så motløsheten sånn må gå, så du ikke er nedtrykt av det. Så les Jobb, bok til 33. kapittel. Ja, kjære Gud, altså, han har medig med oss. Om du føler at Gud ikke er nær deg, så er han allikevel nær deg. Og hvor er Gud den? Jo, han er nær i ditt hjerte og i din munn. Og det er troens ord, det vi da forkynner. Så det ble en så åpenbaring for meg her, fordi jeg hadde vært syk. Jeg hadde ikke hatt ork til noen ting, hadde ikke fått trene på lang tid, liksom. Og jeg orket ingenting. Og så fikk jeg bare dette her vidunderlige verset der. Halleluja, at du skal ikke få ned i graven. Jeg har fått løsepenger. Amen, det ble en sånn eksplosjon av åpenbaring for meg. Gud har fått løsepenger for mitt liv. Ikke bare for min ånd som er født på ny, men for sjela mi
og så får kroppen min og hele meg. Og da, hans kropp blir da sterkere enn i ungdommen, hører du? Dette er Guds ord. Det er ikke noe Jan Hanvold sier. Nei, det er ikke noe jeg finner på. Hans kropp blir sterkere enn i ungdommen. Han blir igjen som i sin ungdomsdager. Han ber til Gud, og han er nådig mot ham. Han ser Guds åsyn med jubel, og Gud gir mennesket dets rettferdighet tilbake. Takk og lov og pris, fordi at det alt er på grunn av korset. Alt er på grunn av det Jesus tilveibrakte på Golgata kors for oss. Det er det. Og du som ikke er frelst, du skjønner ingenting egentlig, for du må bli født på ny for å se Guds rike. Da kommer da Guds herlighet fram. Så be denne bønnen etter meg nå. Inviter Jesus i ditt liv nå med en gang. Og si, Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Så sier du det. Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Til å bli min Herre og Frelser. Til å bli min Herre og Frelser. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn. Og så døper du meg i den Hellige Ånd og ild. Og så døper du meg i den Hellige Ånd og ild. Si det. Og så døper du meg i den Hellige Ånd og ild. Og gi meg tunge som tegn. Og gi meg tunge som tegn i Jesu Kristi navn. Amen. Da skal vi få litt mer musikk her, og så skal vi se da alle de som har vært med å offre her i kveld. Jeg bare kjenner det på meg at det er mange som kommer til å offre i kveld her. Og da du som er med og gir, du får, er med i en trekning til en tur da til Israel. Gud velsigne deg. Da er vi tilbake her i studio, og vi sender jo til de 10.000 av hjem rundt om i Skandinavia. Og Færøyene, der er vi jo tilgjengelige i alle hjem. Og i kveld så er vi så velsignet at vi har et herlig ektepar fra Færøyene. Velkommen! Rokkvi og Anna-Maria Jonsen. Yes. Fra Færøyene. Fra Færøyene. Klaksvik Færøyene. Klaksvik Færøyene. Ja, ja. Vi skal til Færøyene faktisk den 29. og 30. mars. 29. mars er vi på i Torshavn, og 30. er vi da i Skoppen. Ja. Så det blir gøy. Ja, det blir gøy. Men du har jo da en spesiell historie. Ja, det har jeg faktisk. Ja. Vi pleier alltid å spørre folk her, ja. Hvordan møtte du Jesus? Hvordan ble du frelst? Jeg ble frelst som 8-9 år gammel, ja. Der omkring. Ja. Jeg vokste opp i kristen hjem. Ja. Min far var predikant, faktisk. Okay. Og, jeg husker godt at en aften så var jeg meget berørt, ja. Og gråt. Ja. Ja. Og min mor, hun kom inn i mitt værelse, og hun bare forkunte litt evangeliet for meg. Ja. Og jeg fikk fred. Altså, jeg fikk en fred inni mitt hjerte, som aldri har gått sin vei igjen. Altså, den eksistensielle fred, altså, en dyp fred. Ja. Den... Og det forbinder jeg med min frelsesdag. Ja. Da, det var ikke det at jeg så meg selv som en stor synder eller sånn noe. Det var ikke, det var noe med at hvis Jesus kom tilbake nå, ja. Så var jeg ikke med. Nei vel. Det var jeg mange banker for. Ja, du var redd for det. Ja, redd for det. Ja. Mm. Og, ja. Det var noe, det som talte meg til meg, det var det at Jesus er ikke kollektiv. Nei. Han er personlig. Møtt opp. Det var den historien om Zacchaeus, ja. Den tolleren, overtolleren, at da Jesus kom under det treet der hvor han satt opp på treet, den lille toller, ja. Da stoppet han og sa opp Zacchaeus. Han ropte ham med navn, ja. Og han kom ned, og det var liksom det som, at jeg selv trengte det, at jeg kunne ikke komme hjem i himmelen fordi min far var frelst, ja. Min mor. Jeg måtte selv ta et standpunkt. Ta i stand på, eller ta imot Guds frelse.
i sønnen Jesus Kristus og hans fullbrakte verk på Golgata. Ja. Altså jeg måtte selv tilegne meg det. Mm. Ja. Og det var det som skjedde den gangen. Ja. Ja. Og så gikk livet videre. Så gikk det, ja, jeg gikk til alt, møter og bibeltimer, og jeg vokste opp i en stor, meget godt menighet, Bethesda i Klaksvik. Mm. Den største på ferne, tror jeg. Mm. Og det var et, faktisk et fantastisk sted å vokse opp i, mm. så man hørte meget og leste meget. Mm. Til jeg var 15 år, Jaha. Da gikk jeg til sjøs. Men det gjør jo en del fra Færøen, ja, det er fiskere og sjøfolk. Ja, mange. Ja. Særlig da jeg var i den alder, altså. Det er ikke så meget nå, men... Som 15-åring? 15-åring. Så dro du på sjøen? Ja, med de langfartstråler. Og fisket i Barentshavet. Jaha. Nord-Norge og Barentshavet, ja. I russisk zone der. Og vi fisket der. Og så skjedde det en gang at vi skulle inn av bunkret, som vi kaller det. Mm. Det vil si, vi skal ta olje, ja. Proviant. Vi hadde vært ut på havet i 1,5 måneder. Mm. Og at jeg ble presenteret første gang for en øl. Jaha. Ja. Det var noe med at en mann spurte meg, det var mange som drakk der ombord. Da man lå med kaj, så hukkede man seg, ja. Og mange menn var berusede. Så var det en som spurte meg, Rekve, skal du ikke ha en øl? Jeg var sånn oppdraget at nei, det er noe, det går jeg ikke. Mm. Det hadde jeg alltid lært, og det fanns ingen ill inne i vårt hjem, eller. Ja. Så sa den mannen til meg, nå, hvis du ikke drikker en ull, så kan jeg bare si deg, så blir du aldri en god sjømann. Det kan jeg fortelle deg. Da blir du ikke god sjømann. Det var akkurat sånn. Hvis du ikke drikker øl. Ja. Ja. Det var akkurat som sånn jeg forstod det, ja. og det var noe med min stolthet å gjøre. Jeg var litt introvert en gang, og ok, la meg så ta den øl, ja. Og liksom å vise meg som en mann. Ja. Og det gjorde det så, og et helt nytt univers åpnet seg for meg. Mm. Altså, det var en helt annen verden. Ja. Og den var slett ikke så galt, denne ullen der, altså. Nei. Jeg hadde lært at det var ren for gift, og det var... Men det var det faktisk slett ikke. Ja. Jeg ble åpen, og jeg begynte å snakke. Jeg hadde aldri snakket før. Ja. Jeg ble meget frimodig, og jeg gikk i byen med alle mannskapet, og jeg ble smuklet inn i forskjellige barrer. Jeg var alt for ung. Mm-hmm. Og ja, det åpnet seg en helt ny verden for meg, ja. Mm-hmm. Og mitt forhold med faderen, med Gud, det... Forsvant. Ja, jeg begynte å gå en annen vei. Mm. Langsomt. Det var ikke sånn at pladask, så nå var jeg fallet, eller nå var jeg ferdig. Ja. Det var noe som kom sniende. Mm. Ja. Sånn begynte min drikkehistorie, ja. Som 15-årig. Så ble du da alkoholiker? Nei, ikke sånn her og nå. Nei. Det gikk fint for meg. Mm. Som vi pleier å si på feriene, som en middelgodt feriering. Ja, så altså, middelgod færing. Ja, altså, jeg lå i midten. Altså, ja. Jeg hadde bare 7 år i folkeskolen, så jeg hadde ikke gått utdannelse. Men da jeg var 19 år, da gikk jeg på skipsførerskole i Tórshavn, Færøyene. Mm. Og jeg var ferdig med det da jeg var 22 år. Mm. En 3-årig utdannelse, som er den høyeste nautiske utdannelse du kan få i det danske kongeriet. Ja. Så altså, det gikk sånn fint for meg på mange måter. Mm. Jeg hadde arbeidet. Jeg fikk verdens beste kone. Ja, så da gifta du deg når du var ferdig utdannet? Ja, ja. Anna-Maria. Ja. Vi fikk barn, og vi hadde hus. Og, ja. Det kørte bare, på en eller annen måte. På den måten kørte det fint. Men den der beruset, ja, den vokste, den tranken til å bli beruset, altså. Mm. Den vokste, ja, som årene gikk. Ja. Ja. Og for å gjøre en lang historie og innviklet historie litt kortere, da jeg var 37 år, da kom jeg i land av et russisk skip i Everett, lige nord for Seattle i USA. Mm. Og så ble det en kjempefest der, det husker jeg. Og
där fick jag ett eller annat jag, som aldrig blev uppklarat alltså. Det var alkohol, men det var visst nog stoffer också. För jag blev kraftigt förgiftad. Mm. Och jag kom ju till Färöarna. Och jag blev först inlagd på sjukhus i Klaksvik. För det jag fungerade nästan inte. Och så blev jag sent till Torsan till landshospitalet och där kunde konstatera att jag hade levertal på över 7000. Okej. Det jag var döende. Mm. Alltså jag var för jag hade nästan organsvikt då. Mm. Av en eller annan förgiftning och livet var slut. Där låg jag. Mm. 37 år. 37 år. Jag hade allt. Ja. Jag hade haft en super barndom, goda föräldrar, goda syskne. Vi var 5 syskne. Är 5 syskne. Och jag var flaskad upp i alla löfterna och välsignelserna som alltid giver. Men jag hade förkastat det. Ja. Eller glömt det eller gått en annan väg. Mm. Och där jag la jag så och livet flöt för mig. Jag huskar alltid gått från jag var barn. Alltså, min far var... Ja. Han var inte som de moderna fäder idag och sparkade fotboll med oss, men han tog oss med alla städer. Mm. Ut av fiske, upp i fjällen och allt möjligt. Mm. Allt det kom framför mig. Ja. Och nu skulle jag härifrån. Och jag råpte till Gud. Och det var akkurat som Gud sa till mig att jag gav dig allt. Mm. Men då jag blev nöjd att ta det igen till mig nu. Ja. För det är du har bara spilt allt väck hela arven, alltså du har bara rota bort livet. Ja. Mm. Så säger jag till Gud alltså i min nöd där uppe på hospitalet. Ja men Gud, jag klarar inte att droppa drickeriet. Nej. Det vet jag gott, sa han. Ja, då var du alkoholiker. Ja. Ja. Det vet jag gott, du klarar det. Men jag har klarat det för dig upp på korset. Mm. Se upp på korset på nytt. Där du ser mig hänga där. Mm. Där är din sjukdom. Din svaghet ligger. Hon hänger på korset. Du är förlöst. Ja. Ja. Du är helbredd. Ja. I det ögonblick. Den natten där. Jag har bara lyd för det. Det är det märkliga. Jag har inte ord för vad som skedde. Ja. Det var Satan. Ja. Det var ett eller annat som ja, det hoppade av mig alltså. Ja. Upp på korset. Mm. Och så falt jag blev väck alltså. Jag huskar inte mer den natten. Den nästa dag så står det Leo över mig och han säger, nu vet vi inte vad som sker, men ditt levertal är i fritt fall. Det har kommit ner till 1500. Ja. Oh. Jag fick bara sagt till honom, jag är helbredet. Wow. Ja, låt oss nu se. Han hade många papirer och han hade säkert sett många ting. Mm. Men jag var överbevist om i mitt hjärta, jag var helbredet. Ja. Och det är en mycket märklig tillstånd alltså. Jag kunde inte stå ut av sängen. Men jag blev vet med att säga, jag är helbredet. Mm. Och jag var 100% säker på det alltså. Alltså jag hade fått en överbevisning i min hjärta. Jag är helbredet. Ja. En uke efter, då gick jag ut från hospitalet. Halleluja. Ja. Och det är 23 år sedan nu. Ja. Och jag vill lägga till där, att mens jag låg där, så blev det bett för mig. Mm. Det var många som kom samman till bön, och en man kom helt in på sjukhuset och bad för mig. Fantastiskt. Och med Rita Roaldsøy Østbø. Og hvorfor er du en partner med Visjon Norge? Jo, for jeg synes det er en fantastisk kanal. Jeg synes det byr på så mye bra. Det er både studio direkte, og det er forbønn, det er misjonsarbeid, som jeg er veldig glad i. Det som skjer i Moldova og Albania føler jeg nøye med på. Jeg synes at det er veldig god forkynnelse til menneskers frelse. Og jeg er veldig glad i programmet Midt på dagen.
da deltok jeg i en konkurranse og vant en kopp som kaffekrus med midt på dagen. Det var gøy. Det var veldig kjekt. Så Visjon Norge betyr mye for deg helt personlig? For meg så betyr det veldig, veldig mye. Det har betydt veldig mye for meg personlig. Det har det. Og hva tenker du det betyr i det norske mediebildet at Visjon Norge finnes? Jeg tror det en kanal som mange gløtter innom, som man gjerne ikke får se eller høre om. Jeg tror det en kanal som vekker interesse hos veldig mange grupper. Ikke bare eldre, men jeg tror veldig mange ungdom og mange også svipper innom kanalen. Jeg synes det en fin gjeng som driver Visjon Norge på direkten. Veldig koselig å høre dere, og veldig kjekt. Føler meg bare kjent med dere rett og slett. Derfor var det veldig kjekt å komme her i dag. Ja, tusen takk at du med. Da har vi med oss Anne-Maria og da Rikve Jonsson, eller Johansen fra Færøyene. Ja, og du delte ditt vitnesbyrd. Fantastisk. Gud helbreda deg som en alkoholiker. 37 år, og ja. Du var da total introvert. Du hadde ikke kunnet si noen ting. Nei, aldri. Og Gud kalte deg mer eller mindre til tjeneste. Men Anna-Maria, og som var det, hvordan møtte du Jesus? Ja, jeg også oppvokset i et hjem hvor mine foreldre og min besteforeldre og alle. Mange av familien var kristne, og vi kom i en menighet. Jeg var 9 år gammel da jeg fikk, jeg kan ikke huske selve dagen, men da jeg fikk frihet med at jeg var frelst, at jeg trodde på Gud, og at Herren var med meg, og jeg oppvokset med at Herren god, og at han alltid vil være ved min side, og det fant jeg fred i. Altså, det var noe fantastisk at kunne hvile i, at Herren alltid var med meg, for det som barn var jeg ofte måske litt bange for noe ting, men det ble min fred. Ja. Ja, og det har fulgt meg hele livet. Så bra. Ja. Ja, men hvordan var det da, sånn, å være gift da med en alkoholiker som da hadde behov for rus? Ja, jeg vil si at de første årene vi var gift, tenkte jeg ikke så mye over det. Måske var det ikke så utbrytt i vårt ekteskap, eller, ja, men som årene gikk, så lagde jeg merke til at vi hadde behov for dette her. Større og større behov. Mm. Men da jeg oppvokset og har funnet fred med at Herren på min side, så røpte jeg til ham og sa at han måtte ta seg over av det her, fordi det var ikke opp til meg. Nei. Og at han skulle passe på barna og på meg. Og, ja. Og han måtte ta dette fra Rekva. Ja. Ja. Og det gjorde han også. Ja. Det gjorde han på sin måte. Ja. Ja. Men det tok noen år da. Oi, oi. Hva sier du? Det tok noen år. Ja, det tok mange år. Og jeg skal ikke si at jeg hadde oppgitt det, men det var ofte tungt ikke at, ja, at ikke noe skjedde. Mm. Men jeg vil si at Rekve var en god mann. Ja. Ja, det var han. Ja. Ja. Mm. Og jeg har alltid følt meg elsket av ham. Ja. Ja. Og det hjelper jo en hel del for å holde det ut. Nettopp. Ja. Ja. Ja, jeg har prøvd det i mange år. Ja. Mm. Jeg har prøvd hver mandag prøvd jeg å slutte. Mm. Og hver 1. januar. Ja. Og mer jeg prøvd det, verre ble det. Mm. Og det er noe med, synes jeg altså, jeg sier det ofte på forskjellige måter, men jeg har kommet mer og mer til den overvisningen i dag, at da jeg sluttet det å prøve, da gikk det. Ja, da kom her. Ja, da jeg sluttet det å holde opp, så lenge du prøver å holde opp, så holder du liv i tranken. Mm. Det er naturen i oss, altså, som Paulus beskriver det, ja. Mm.
da jeg skal noe. Jeg skal, og så blir det levende. Altså, man, vi levende gør tørsten, fordi vi prøver hele tiden å slutte med tørsten. Ikke for å slappe det, og så på Jesus. Man ser på det, det var som jeg snakket til en her om dagen, som røyka veldig mye. Hadde tobakk, og så sier han, Jan, kan du be for meg? For jeg har bare 40% lungekapasitet, og har kols og sånn. Og da sa jeg til han, nei, sier jeg, jeg ber ikke for deg, at du blir helbredet. Fordi du sier det hele tiden, at gi meg kols ved hver sigarett du tar. Og så sa jeg det til han, at jeg skjønner, det er vanskelig for deg å slutte. Du klarer ikke å slutte. Men du må komme til det punktet at du klarer heller ikke å fortsette å røyke. Du klarer ikke å slutte å drikke. Du klarer heller ikke å fortsette å drikke. Så du må komme inn i en posisjon hvor du sier, Herre, hjelp meg, jeg klarer ikke å fortsette å drikke. Eller, jeg klarer ikke å slutte å røyke. Kan du løse meg nå? Og det er jo denne dødsprosessen som vi da går igjennom. Sånn gjelder det med all rus også. Det er det at man må komme til det punktet hvor da du sier til Gud, Gud, jeg er så svag, jeg klarer ikke å slutte, men jeg klarer heller ikke å fortsette. Men, ja, må du komme? Og det er klart at noen ganger så må vi helt på bånd. Ja, helt oppå ekken. Ja, det er topp. Og det var jo det som da skjedde med deg, at leveren din og alt var da totalt ødelagt. Ja, fullstendig. Ja. Men jeg var ikke i tvil om at Rekve var holdt opp da han sa at nå er det slutt. Ja. Det var jeg ikke i tvil om. Nei. Ja. Så da... Altså denne gangen, ja. Ja, så da tror du på meg. Ja. Da hadde du full visshet om at Rikve ville være edru for livet. Ja. Fordi jeg blir ikke bare edru. Nei. Jeg blir forløst. Ja. Det er noe helt annet. Altså, nå jobber jeg litt i Blå Kors på Færøyene. Ja. Det er stort å bli edru. Det er det. Ja. Ikke det. Altså, men det er ikke alt. Nei. Slett ikke. Nei. Altså, det er bare en del av det hele, ja. Mm. Men å bli forløst fra tørsten, det er et mirakel. Nå sier jeg efter min egen overbevisning at alkoholisme, jeg vet at ikke alle er enige i det, men alkoholisme er ikke en sykdom. Nei, selvfølgelig er det ikke det. Det er et symptom. Ja. Sykdommen er lenger inne et eller annet sted. Det er jo det som er det store problemet i for eksempel i Norge, at vi kaller alt for sykdom. Ja, ja. Fedme er en sykdom. Det at du er feit og overvektig, det er en sykdom. Alt er sykdom. Nei, det er snakk om at du spiser gærent. Ikke sant? Og rus er en sykdom, og alle disse tingene. Nei, det er jo bare rett og slett at vi må sette det rette navnet på det. Akkurat, ja. Og jeg tror jo heller ikke på dette. En gang alkoholiker, alltid alkoholiker. Nei. Fordi at Jesus løste deg. Amen. Så da kan du gå inn på en bar og ta en cola uten å bli fristet. Ja, det kan jeg, ja. Ja. Altså, det, men da, det, er noe, det er en forskjell der, altså, en mye stor forskjell. Ja. Altså, at behandle bare symptomerne, eller bare holde seg vekk, og stadigvæk være en alkoholiker. Ja. Altså, stadigvæk være tørstig. Ja. Men at være forløst er at jeg ikke er redd for det der mer. Altså, jeg er forløst på den måten, den ultimative måten, ja. Ja, og da, du tørte jo ikke å si noe heller, du var jo veldig introvert. Ja, ja. Men når Jesus kom til deg da, så klarte du ikke å holde munnen. Nei. Jeg er faktisk blevet en annen avhengig av mikrofoner. Ja. Så da kalte Gud deg da til tjeneste om. Ja, øyeblikkelig. Ja. Og det første gang jeg reiste meg opp, det var på et møte. Og det møtet var jeg ikke klar over at jeg hadde reist meg opp. Aha. Nei, så alvorlig var det, altså. Ja. Og så, altså, da jeg satt meg ned, da tenkte jeg, du hadde en bønn. Ja. Det hadde jeg aldri gjort sånn på den måten, altså, bare reist meg opp.
Og så gikk det der ute, altså, så har jeg talt i hundrevis av sammenheng, altså. Ja. Både i idretterhalle og store forsamlinger, og i små forsamlinger, og ute i små hjem. Ja, overalt. Overalt, ja. Så da fikk jo du en totalt ny mann da, Anne-Maria. Ja, det fikk jeg. Men jeg vil også si at det var jo heller ikke nevnt at skulle slutte. Når han sluttet med alkoholen og sa, nå er det slutt. Jeg skulle fortsette, fordi jeg fikk et problem med at jeg skulle tilgi ham. Ja. For alle de år han hadde vært bundet til alkohol. Så du hadde da et problem? Da fikk jeg et problem som jeg hadde jobbet for, og så ble det jo til et problem. Ja. Men jeg tog hjem fra hospitalet, og jeg ropte til Herren om at hjelpe meg med å tilgi, fordi det var for mye for meg til å tilgi. Og jeg følte etter den her fred som jeg har følt så ofte fra som Herren gir, at jeg kunne gå til Grekva, og at vi kunne fortsette vårt liv sammen. Ja. Og ja, jeg trodde jeg fikk bare sånn en helt alminnelig jernmann, men jeg fikk en mann som ikke kunne stoppe med å tale og predike om Jesus, men det er også bra. Ja, så. Ja, det är också det är en stor förvandling, ja. Nu blev jag plötsligt en gåteman. Ja. Nu ska han bara predika. Alltså alkoholism är eller drickeri eller drickfältighet. Alltså det påverkar också omkretsen. Ja. Mm. Alla börjar att bli mer delaktiga på olika måter. Och så att alkoholisten eller den som dricker blir förlöst. Nu står alla vad nu? Ja. Hvordan skal vi nå leve? Ja. Så det var fantastisk at Gud gav Marie nåde til at han bare tilgi meg. Ja. Det var altså. Ja, det var stort. Mm. Og er stort. Så hva er budskapet til dere til folk da som sliter med rus og ekteskap som har det vanskelig? Jesus. Ja. Det är svaret. Ja. Alltså han Jesus är vi har olika Guds förståelse, va? Mm. Någon förstår Gud och Jesus som något som är långt där uppe, ja. Men alltså han är här som du säger och så för i helgonten, som talsman, och han är hela din helbredelse. Ja. Faktiskt är Jesus mitt liv. Mm. Jag har bara ett liv nu. Det är Jesus. Ja. Det andra det är inte på korset. Jag lever inte. Alltså, jag lever för en god i Kristus. Ja? Mm. Och det är en självrensande effekt. Alltså, jag ser mig rättfärdig i sonen Jesus Kristus i Guds åsyn. Mm. Och det är en fantastisk helbredelse i sig själv. Alltså, den går i dybden. Ja? Og renser deg. Og det flyter ut i hele lekmet, ut i sjelen og ut i din forståelse av deg selv. Og det går hele veien ut. Altså, uansett om det er ekteskapsproblemer, om det er alkoholisme, eller om du har økonomiske problemer, eller uansett hvor hen du er henne, ja, så er Jesus din helbredelse. Ja. Det er det som skjedde på korset. Ja. Då citerade Isaias 53, ja. Att det var våres sjukdom som han bar där uppe, ja. Allt är gjort färdigt, det är bara att ta emot. Ja, det är fullbrakt. Så den som kommer till Jesus, han blir förvandlat. Mm. Han är förvandlingen, alltså. Amen. Och det är en total lösning, alltså. Det är inte halvgjort. Nej, det är inte halvgjort. Tack för det att dere var med här i kväll och kom till Norge och var med här på studio direkt. Ja, vi tackar. Och Gud välsigne tjänsten dere. Bjørn Aslaksen är en av Norges främste kristna artister. Lørdag kan du se ham på TV Visjon Norge i programmet Hjertets sang, hvor Randi Filtvedt Johansen er programleder. Vil du vite mer, gå inn på visjonnorge.com. Ja, her skjer jo masse ting. Og vi har jo da på Hallingskarvet denne helgen her, så har vi jo da Israels seminar.
Og jeg vet ikke om vi koblet på her nå, på Hallingskarvet. Jo, der har vi da vår kjære broder, eller brødre, er det jo. Vi har jo da Terje Gullbrandsen og... Hvem har du med deg, Terje? Tore Willemsen. Og Tore Willemsen, ja. Ja, hvordan er det på fjellet? Du, vi har det fantastisk bra her oppe. Ja. Det har vært en veldig fin dag med blå himmel nesten hele dagen. Ja. Og folk har kommet her, og nå har vi en stor forsamling nede i hovedsalen her, med nesten 50 stykker, som har hatt gleden av å høre et fantastisk interessant budskap om Noas ark. Ja. Ja, for du, Tore, du har jo vært oppe på Araratfjellene og forsket på dette. Ja, jeg har både gravd der og gått opp og ned, men ikke på Araratfjellet, men fjellene, ja. Ja. Flere steder. Nettopp. Ja, vi kan jo ikke, det er jo ikke noen plass ledig oppe på Hallingskarvet nå, denne helgen. Så da... Nei, her er det helt fullt. Helt fullt, men dagsbesøk går jo, og eventuelt om man finner et annet sted å overnatte da. Ja. Ja, vi har hatt en kjempefin dag i dag, ja. Og som jeg sa, vi startet her klokken 6 med en nydelig middag, ja. Og så klokken 7:30 så startet vi med møte. Og Tore, han har hatt en fin undervisning om det som vi kan huske, som vi hørte når vi var barn. Ja. Nemlig Noas ark. Ja. Og så levende. Og det som er det mest fantastiske med dette som har skjedd i dag, det er jo at her bevises det at Bibelen er en sann bok. Ja. Han... Ja, den hele skrift er innblest av Gud og nyttig til lærdom, opptuktelse i rettferdighet. Ja. Ja, Terje, nå går det mot slutten for deg og Kirsten. Dere har vært på Hallingskarv og gjort en fantastisk jobb et år nå. Det stemmer. Ja, så nå trenger vi... Ja, vi har... Hva sa du? Nei, vi har vært her nå et år, ja. Ja. Og det har vært et veldig givende og spennende år på mange måter. Ja. Vi har fått gjort en del ting som var nødvendig, ja. Men det var jo veldig inspirerende å se nettopp før vi kom på lufta her nå, så vi jo at på kålsenteret det var sten. Ja. Og det var veldig kjekt å se at Sten var der nede. Ja, men bare hilse til deg, Sten, hvis du hører oss nå. At vi har en fin helg her nå. Og vi husker deg så godt i den tiden når du var her oppe. Mm. Ja, så... Men nå har vi altså vært her et år og gjort ganske mange ting. Ja. Og det betyr at vi er jo ikke ferdige her. Nei. Men vi kjenner nå at med det hovedansvaret som vi har hatt, så må vi trappe ned det litt. Mm. Og så vil vi være engasjert med forskjellige ting. Og vi har faktisk i dag snakket med Grenland Kristne Senter. De har hatt et ønske om å komme opp her i pinsen. Ja. Og det ser ut for at da kan vi sannsynligvis gjennomføre et stort pinsestemme her oppe med Grenland Kristne Senter. Og de kommer opp her med hele menigheten. Ja, det blir kjempebra. Ellers så har jo vi da neste lørdag så er det vinterferie der oppe, da kommer vi opp. Og så har vi med oss da Tineke Bowman fra Nederland. Hun har vi jo hatt konferanse med
både nyttårskonferanse og andre konferanser med før. Hun er en sterk søster som er sterk evangelist og som har et sterkt budskap når det gjelder helbredelse og å forløse mennesker ut i tjenesten. Så da er det bare å bukke rom oppe på Hallingskarvet da. Altså uke 9 så er vi der oppe. Så ta med skien og sånn. Eller så hvis vi søker jo noen andre nå til å stå på med den daglige driften der. Og vi er jo så takknemlige for da Hilda og Harald, som også har vært med der. Kanskje du er et pensjonistpar som ønsker å være der oppe en måned eller sånn. Eller du ønsker å slå deg ned oppe på fjellet der. Så da tar du kontakt med oss på dagtid. Ja, det er jo nok å ta tak i der, og sånn sett, Terje, så er det jo folk også som kommer innom der, så det er jo muligheten til å evangelisere der, ikke sant? Og jeg var der oppe, så var det far og sønn fra Belgia, dere har hatt tyskere der oppe og andre, og det er jo mange fantastiske ting som har skjedd der, hvor mennesker har virkelig fått møte Gud. Det er helt korrekt, Jan. Vi har hatt veldig mange spennende mennesker innom, ja. som har kanskje vært helt fullstendig ukjent med evangeliet og Jesus. Men ja. Da får vi en kjempefin måte og mulighet til å komme inn på dem, og til å få fortelle dem om Jesus. Vi har fått telefoner og hilsener tilbake, og folk har vært her og sier vi lengter allerede tilbake til fjellet, fordi at der møtte vi Gud. Amen. Ja. Men da ønsker jeg dere bare Guds velsignelse over denne helgen her. Så hvis folk vil komme innom, så er jo det mulig for det. Tidligere møtene begynner der på morgenen og sånn, og så dere holder ved det gående hele døgnet. Ja, vi har formiddagen klokken 11, starter vi med møte, ja. Og så har vi fri ettermiddagen, og så starter vi 7:30 på kvelden. Ja. Og det er veldig interessant i tillegg til Tore som har vært der i dag og er med i morgen også, så er det andre interessante mennesker som har mye erfaring på disse emnene. Kjempebra. Da sier vi Guds velsignelse over dere, og så hils alle, så ses vi. Gud velsigne dere. Det skal vi gjøre. Takk for det. Like så. Midt på dagen. Velkommen til programmet Midt på dagen. I dag er det tirsdag 14. februar, og det er i Miriam Lindseth, og jeg skal stå sammen med Tom Omdal. Hei, god dag. Og så herlig det skal bli. Og det er ikke bare tirsdag, det er til og med Valentine-dagen i dag, Miriam. Det er det. Så gratulerer med Valentine-dagen. Ja. Har du fått noe kort eller gave i dag? Eller? Ikke ennå. Det er nok rett rundt hjørnet, tror du ikke det? Ja. Ja, det var Tom Omdal, vår nye medarbeider her, og han er med meg her i dag. Hei, Tom. God dag, Jan. Fint å se deg. Du jobber jo i Norwegian og er steward og reiser og farter rundt stor del av verden, for å si det sånn. Stemmer det. Jeg jobber i Norwegian. Jeg jobber der i 16 år. Ja. Så jeg er jo vant med å være i lufta. Ja. Men nå er jeg på lufta. Ja, det var godt sagt. Så det er jo en spennende ny utfordring. Ja. Og det er klart, du har jo også da vært misjonær i Tunis. Stemmer det, ja.
og startet menighet og jobber der, jobbet der. Ja, jeg bodde der i 5 år når jeg var ganske nyfrelst. Da fikk jeg et veldig hjerte for misjon, og spesielt for araber og muslimer. Så jeg flyttet der og bodde der i til sammen 5 år og kjente Gud blant araber og muslimer. Ja, fantastisk, ja. Og så tar du imot utfordringen da, og er med oss og lager da midt på dagen helt frivillig. Mm. Fordi at du har jo mye fri i Norwegian, så det betyr jo ikke at du slutter som steward, men du er med oss her, og det er vi så takknemlige for. Mm. Fordi at du brenner jo for evangeliet, og du har jo vært med oss til Moldova flere ganger, og dratt med oss og masse folk fra Hauge i Dalane. Yes. Og vi gleder oss nå på tirsdagen på Syng med, for da kommer jo hele bunten fra Myssa Bedehus oppe i Hauge i Dalane. Mm. Det var en stor opplevelse for meg å være på det bedehuset ute i ute i Vildmarka, ikke sant? Plutselig så var det fullt av folk der. Ja. Ja. Du kom sikkert kjørende over den Moiseio, som vi kaller deg for Moi. Og, stemmer, ja. Og plutselig så er det et levende gudshus, et bedehus der, full av liv og bønnemøter hver mandag. Og, ja, fantastisk. Så hvor mange kommer det da fra Myssa på tirsdag på Syng med? Jeg lurer på, hvis jeg husker rett, som jeg fikk høre fra reiseleder Annbjørg Omdal, at de hadde leidt seg en minibuss, at de var i alle fall en, kanskje 16 stykk som kommer da med sanger og trekspill og musikk og full av ild og liv og glede i hjertet. Ja, fantastisk. Og jeg tenker på det at da jeg spurte dem da, når vi hadde partnertreff der, og fordi vi har jo så mange som støtter Visjon Norge i Hauge i Dalane og området der. Og da spurte jeg liksom, ja, dere liker å synge de gamle sangene. Og da sa de til meg, nei, vi synger ikke gamle sanger, vi synger de tidløse sanger. Stemmer det. Og det var et veldig godt uttrykk. Mm. Fordi at det er ikke gamle sanger, men det er tidløse sanger. Som da er født av Gud, ikke sant? Hvis vi tenker på Amazing Grace, som er flere hundre år gammel, som man synger fortsatt. Ja. Så det er jo sterkt. Og jeg vokste jo opp, min far han spiller trekspill, og han hadde noe som heter Myssa Musikklag, så han reiste rundt i hele Rogaland og Sørlandet, og spilte både i kjerke og bedehus og menigheter, og i mange, mange år. Så jeg vokste jo opp med den musikken, og gikk på søndagsskole der på Myssa Bedehus, samtidig som jeg er medlem da i Pinsemenigheten Betania Hauge i Dalane. Så det har alltid vært en veldig sånn enhet der bygd og har stått sammen for evangeliet og mange brennende folk som brenner både for misjon og evangeliet. Ja. Så jeg er oppvokst med trekspill og de åndelige sangene, det er jo en måte å formidle evangeliet på, for det er jo evangeliske tekster, og det er jo mange mennesker som har blitt frelst gjennom teksten på en sang. Ja. Og det er jo veldig bibelsk. Du har salmer, du har lovsang, og du har åndelige viser, og det er vel det vi kommer til å høre mye av nå på Syng med på tirsdag. Ja, ja, og det er klart en sang, den sitter jo kanskje 1000 ganger sterkere enn en preke. Mm, ikke sant? Altså, du husker en sang. Ja, for sangen, det spiller jo på følelsene, så det åpner hjertet, det er med å åpne og skape en atmosfære av tro, som jeg tror gjør det enklere for folk å åpne opp for evangeliet om Jesus. Mm. Så sangen er et mektig redskap både i den åndelige krigføringen, men også i det å formidle evangeliet til mennesker. Ja, ja, sånn jobbmessig, du møter jo mange, mange mennesker i lufta, for å si det sånn, som det du serverer. Yes, jeg gjør det, og det er jo en stor glede for meg. Så når jeg kom hjem fra 5 år på misjonsmarken i Tunisia, så løftet Gud meg bare enda høyere, og jeg fikk favør og fikk den jobben i Norwegian, som var en veldig overraskende vending for meg. Jeg hadde jo
ikke forestilt meg at jeg skulle jobbe som flyvert, men jeg ser at det ble en ny plattform til å komme i kontakt med veldig mye mennesker, få reise veldig mye, samtidig som jeg har mye fri og ferie. Ja. Og det gir meg jo en mulighet til å være et lys og et salt inn i et miljø der det kanskje ikke er så veldig mange kristne som tror på Gud. Ja. Og det gir meg jo et kontaktnettverk som jeg håper jeg kan få lov å bringe inn nye stemmer nå gjennom programlederjobben i midt på dagen, og forhåpentligvis være et frisk pust inn i, og få fram, jeg brenner jo for å få fram nye stemmer, og fortelle historier som kanskje ikke har blitt fortalt før. Så jeg er jo veldig glad for den muligheten jeg får til å få lov å være programleder. Ja, ja, det er jo klart at som Inger sa her, vi hadde bønn før her, studiodirektor, og som hun sa, at hei, i 20 år så har jo vi opplevd mirakel på mirakel, og ikke bare det at vi har nye gjester da hver eneste kveld, i hvert fall 340 dager i året, som vi har. Altså bare dette med nye gjester og nye vitnesbyrd, for det var det Gud talte til meg om. Når jeg startet Visjon Norge, så var det at dette skal være en grassrotkanal, hvor folk forteller sine opplevelser med Jesus. Altså. Det er derfor tradisjonelt, så spør vi alltid, hvordan møtte du Jesus? Ikke sant? Og da, det er jo det som da skaper tro, for det er som Jesus sier, altså, men dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være vitner i Judea, Samaria, like til jordens ende, ikke predikanter. Det er ikke det vi er kalt det, altså den hellige ånd skal ikke komme over oss, så vi skal preke først og fremst, men at vi skal være vittner, og da er det jo sånn at disse tegn skal følge dem som tror. Ikke sant? At i mitt navn så skal de kaste ut demoner, de skal legge hendene på de syke, og de skal bli friske. Og da er det jo fantastisk da, at det er den troendes eneste, og da tenker jeg, du er jo et stort eksempel på det, Tom. Ja. Som da, du er flyvert i Norwegian, men allikevel så forkynner du evangeliet, du vitner om hva Jesus har gjort i ditt liv og andres liv, du ber for syke, du kaster ut demoner når de er nødvendig. Ja, må det, vet du. og så er det som er fantastisk, at du har en annen kontaktflat enn det vi har. Ja, og det som du sa der er kjempeviktig, for vi er jo ikke ute og vittne egentlig. Nei. Vi er bare vittner som er ute. Og det handler om å bare være på rett plass til rett tid. Og det, grunnen til at jeg kom inn her i Visjon Norge, det var faktisk, du nevnte at vi skal være vittner i Judea, Samaria og like til jordens ender. Ja. Og det var et vittne fra Israel som kom her for 5 år siden i april 2018. Ja. En ung gutt, messiansk jøde, som heter Gabriel Mampell, fra Ashdod. Han kom til Norge og var med i, og kanskje han faktisk sitter nå i Froland og ser på sendingen. Okay. Og han kom her som en gjest, og jeg var tolken hans. Og det var mitt første møte med Visjon Norge. Ja. Og han vitnet om sin opplevelse som en messiansk jøde som tok imot Jesus, og så åpnet det nye døret til Israel og til Visjon Norge, ble kjent med staben her. Senere ble jeg med til Moldova, blant de fattige der. Ja. Og plutselig så har det endt opp med at du får prøve deg som programleder. Så jeg tror veldig på å være leder av den hellige ånd, og være på rett plass til rett tid, og la Gud koble deg med de rette menneskene for evangeliets skyld. Så livet med Gud er utrolig spennende. Det er det. Ja, hvorfor skal folk gi til Visjon Norge? Det er jo sånn som du sier, liksom, at for å drive denne kanalen så trenger man økonomiske midler. Og dette er jo en innhøstningsmaskin. Altså, som privatpersoner så kan vi vitne i hverdagen der med. Men TV er jo et veldig, veldig sterkt redskap som når veldig mange. Og ikke bare TV, jeg hører jo ofte på Visjon Norge på radio når jeg tar bilen og kjører Sørlandet ned til Haugedalene. Og mange ser reprisen, folk ser det på Facebook, så det er jo en fantastisk mulighet til å nå ut til veldig, veldig mange mennesker. Og for å finansiere det, så trenger man generøse giver som har tro på TV som et medium å formidle evangeliet på. Så ja. Man sår i god jord. Ja, nettopp. Ja, og det er klart det at vi kan ikke regne med at staten vil pøse inn penger til oss.
de pressestøtte til masse aviser, Klassekampen, får vi en 50 millioner i året for å spy ut sin propaganda. Men det klart, de som støtter oss, det mennesker som frelst, som har opplevd Jesus som sin ære og frelser, som skjønner at det en himmel å vinne for alle mennesker, og et helvete å unnfly da, for alle. Det jo det det dreier seg om. Det dreier seg om at du skal få et bedre liv her, først og fremst. Det jo noe du får attåt, men det vi brenner for, det jo evigheten. For det det evighetens perspektiv som der. At vi skapt i Guds bilde, og at han ønsker å ha oss med til den nye himmel og den nye jord. Ja, det kjempeviktig. Og det var som en gjest sa til meg i første programmet nå på midt på dagen på tirsdag, det tid for å tale. Og jeg tror det tid for å tale nå. Jeg tror faktisk at djevelen i mange år nå har prøvd å satt de kristne på lydløs. Han vil ha ikke til å tida stilt, til å være usynlige. Ja. Og det klart at hvis du vil unngå kritikk, da sier du ingenting, du gjør ingenting, og du ingenting. Da du sikret å unngå kritikk, men det tid nå for å reise seg i kraft av den hellige ånd, vær frimodig, ropa evangeliet ut ifra hustagen og heva røsten og skru opp volymet både på vitnesbyrdet, på evangeliet om Jesus, på for det profetiske, for Israel, for jødene, for alt det som ligger på Guds hjerte. Det tid for å være en kraftig røst og en synlig, et synlig ansikt i denne tida. Amen. Og da media fantastisk, og TV et fantastisk medium å oppnå det på. Ja, ja, det, det rører hjertet mitt sterkt å høre sånne vitnesbyrd fra Torleif her. Tusen, tusen takk, Torleif, om du ser på, og alle dere som, som med i den store Visjon Norge-familien. Jeg må bare si tusen, tusen takk. Og vi så takknemlige til Gud, all ære til han, for at han kan bruke oss til å trøste, til å oppmuntre mennesker rundt om i hele Skandinavia, og be for syke, og være med oss og bringe evangeliet ut, at mennesket blir da herlig frelst. Med meg i studio så har jeg Tom Omdal fra Haugedalene. Ja, Tom, hva skal vi si til det når du hører disse vitnesbyrdene? Jeg tenker på alle eldre mennesker også som bor rundt omkring, som ikke har en menighet. Fordi det klart, i byene så har vi jo et stort, store muligheter. Det jo mange menigheter i byene, men etter hvert ute i distriktene så det jo ikke menigheter lenger. De blir jo nedlagt. Kirkene står tomme. Det prestemangel og så videre. Og da det så godt at vi da kan komme hjem i de 10.000 da hjem i Skandinavia. Ja, og jeg bare tenker, når jeg ser sånne partnerintervju, så tenker jeg bare på trofasthet. Mange av de gamle som så trofaste og gjør. Ja. Og det veldig inspirerende for meg som en forholdsvis ung mann å se de som har levd et helt liv med Gud og var generøs og lever kanskje enkle liv, men velger å gi til misjon og til evangelisering. Og meg og min pappa, vi var på besøk hos et litt eldre ektepar når jeg var hjemme i Haugedalene sist gang. Og det jo et sånn trofast eldre ektepar som har levd for Gud et enkelt liv, og nå har de blitt dårlig til beins og kommer seg kanskje ikke ut på møter, på Mussa Bedehus der som de bor. Men da sitter de hjemme og ser på Visjon Norge og kan få glede seg blant annet med sånn et program som synger med sang og musikk. Og ikke sant, der skal deres svigerdatter være med og synge allerede nå på tirsdag, ikke sant? Så det som han sier, han her eldre mannen, at det gir glede i hverdagen, og det gir styrke til troen, og det gir håp for mange som kanskje er ensomme. Så det jo ikke bare det at det ikke finnes menigheter mange plasser, men det mange som så dårlige til beins at de kommer seg ikke til møter. Så derfor TV fantastisk når det kommer rett inn i folks sitt hus. Ja.
Og det klart for at vi skal fortsette, så trenger vi nye partnere. Vi har mistet en 500 partnere her i fjor, fordi de gikk hjem til Jesus, 500, så vi trenger å erstatte disse 500 med da 1000 egentlig nye, fordi at vi har da for å gjøre det som Gud har kalt oss til å gjøre. Og da taler Gud til deg om å stå på og i, og kanskje du ikke en partner, så kan du bli en partner, for da sår du da i god jord. Mm. Halleluja! Og det var som han sa, han her, Karen, på siste intervju, ja, at det er viktig å få med dere ungdommen på Visjon Norge, og det tror jeg må sende ut en oppfordring, for det er klart at, som du sier, det dør kanskje partnere hver dag, liksom, ja, for mange er eldre, og da er det viktig å rekruttere nye ungdommer, og la de komme på banen nå. Og vi står jo på for å nå ut også til ungdommen. Blant annet så støtter jo vi Levi Jensen Ministry, som høster inn masse skoleungdom. Mm. Og så holder vi på også med etter skoletid på Visjonskroa. Og vi inviterer da til ungdom til å komme og bli trenet på kamera, trenet med kristen drama, sang, dans og forskjellige andre ting. Mm. Som vi prøver å nå ut av til ungdom. Mm. Så vi er opptatt av selvfølgelig hele mennesket, og det klart fra vi begynte Visjon Norge for 20 år siden, så begynte vi også med barneteve. Mm. Så vi har jo lagd masse barneteve som ligger da ute og så tilgjengelig. Barneprogram. Ja. Så det er en helhet som vi tenker på. Vi tenker på barn, ungdom, voksne, og vi tenker da på de eldre. Mm. Ja, det er kjempeviktig, og det viktigste er jo budskapet som går ut. Og som du sa i dag, Gøy, at det med sjelas frelse, og det å sanke inn sjela for evigheten, det er jo det viktigste fokuset med alt arbeid her i Visjon Norge. Ja. Og når man har det fokuset, så kan det ikke gå feil. Og så er det klart form og stil og sånne ting, det vil variere. Folk har forskjellig smak, og det når forskjellige typer folk. Men budskapet er krystallklart, og det ønsker jeg å si til alle som, ja, de som eventuelt har fordommer mot kanalen, eller har mening om det ene med det andre. Du trenger ikke å kaste brevet selv om ikke du liker postmannen. Ja. Ikke sant? Du, ta imot budskapet og la Gud og den hellige ånd få forandre hjertet ditt og skape noe nytt i deg, for jeg tror det er i tid nå der vi som Guds folk, vi må stå sammen, alt Guds folk, for at verden skal tro, sa Jesus. Og det er klart, jeg pleier også å si det at når jeg hører på en predikant som jeg kanskje er uenig med, så sier jeg, ok, når jeg spiser fisk, så spiser jeg kjøttet, og så lar jeg beina ligge. Ja. Jeg er ikke opptatt av at det er bein. Å, det var mye bein i den fisken. Nei, vi må være opptatt av det positive, at mennesket blir frelst, og at Guds rike går fram. Mm. Og da sier Paulus at jeg gleder meg over at evangeliet dog blir forkynt. Altså, enten det er for stridigheter, eller det er partier, eller det er forvinningsskyld, eller hva enn det er, så gleder jeg meg dog over at evangeliet blir da forkynt. Yes. Og det er jo en nøkkel, at vi ikke kan henge oss opp i det gærne som han sa, ikke sant, og så videre. Så må vi se på fruktene av helheten. Mm. Og det er sant. Ja. Og det at dere nå, at vi feirer nå 20-årsjubileum i år, det er jo fantastisk. Vi opplever jo i Norwegian nå at vi feirer 20 år i lufta. Og nå feirer Visjon Norge 20-årsjubileum på lufta. Så det er jo et mirakel egentlig, for det å drive en TV-kanal, det er ikke bare noe du kan gjøre i menneskelig kraft og styrke. Nei, vi er totalt hjelpesløse, som jeg sier. Det er bare Jesus. Det er bare han. Vi vet egentlig ikke hva vi holder på med. Men det er jo sånn med Gud at Gud bruker det som ingenting er. Han utvelger det som ingenting er for å gjøre det som er noe
til skamme da. Så, og vi bare i all ære til Jesus. Amen. Det gjør vi. Ja, men vi gleder oss, Tom, for samarbeid og at du også blir da en frivillig da medarbeider på da midt på dagen. Midt på dagen, ja. Flott. Tusen takk at du kom. Ja. Hva er det som er så bra med Visjon Norge, Marit? Det er mange ord. Jeg kan kanskje komprimere det med å si at Visjon Norge elsker Jesus. Det står for sannheten, og det må tydelig, tydelig fram. Og så er det også en kanal som favner alle som elsker Jesus, om du hører til den eller den menigheten. For Jesus elsker at vi står sammen og elsker hverandre. Hva vil du si til de som enda ikke støtter kanalen? Kan du komme med en liten appell til dem? Det er jo en frivillig sak, men det du støtter, som ligger på Guds hjerte, det vil Gud velsigne tilbake. Og du må ikke tro at du kan jo bidra med veldig, veldig mye. Jeg for eksempel bidrar ikke bare med penger, men jeg bidrar i bønn, og jeg bidrar litt med til Kongenes konge. Jeg synes det er så viktig, for det kommer til å nå veldig langt ut, så er dere med å støtte sånne prosjekter som Gud legger på ditt hjerte, så vil du bli så velsignet tilbake. Og jeg tror at for eksempel Kongenes konge kommer til å nå så langt og få sånn evighetsverdi og samle mange mennesker inn i Guds armer. Da, det var Marit Sambrød som vi er veldig glad i. Og med meg i studio her så har jeg min kjære kone Inger. Hei. Velkommen fra Kålsenteret hit. Ja. Og da tenker jeg på det, Inger. Dette her med film og Jesus-filmen, jeg tenker på The Passion of Christ, som har nådd millioner på millioner av mennesker. Og da tenker jeg jo på prosjektet vi holder på med nå, Kongenes konge, som da vil bli dubba. Det betyr at det kommer på alle mulige språk, og vil gå igjen og igjen utover store deler av verden. Men hvertfall få det ferdig først. Ja, og da hvor langt har dere kommet nå? Jeg sier at, jeg tenker på det, ikke sant? Det er sånn, hvordan spiser man en elefant? Det har blitt sånn uttrykk. Ja. Og det er en biff av gangen. Og da tenker jeg at nå er vi snart en halv, vi mangler bare halen, så er vi en halv elefant. Ja. Da har vi en halv elefant igjen. Så du vet at det, cirka 20 scener, du vet, det kan forandre seg litt, det kan jo bli litt mindre også, fordi det kommer an på når vi kommer til forskjellige steder, så er det noen ganger vi har kutter ut ting, og så er det sånn og sånn, og så ja. Gjør man sånn, og så er det noen som går, ting som går fortere. Men det er klart det at det går fremover. Vi har en scene igjen nå med Josef og Maria. Og så har vi to scener som skal være med Zakaria da. For det er jo også en del Elisabeth og Zakaria som skal være med. Elisabeth har vi fortsatt hatt allerede inne, og det er jo Zakaria som skal inn. Og jo babyen Johannes, ikke sant? Altså dette her, og så den historien der. Så er vi helt ferdig med den storyline da med Josef og Maria. Så det er jo fantastisk. Daniel hadde bare ingen, bare en scene igjen. Det er jo nesten trist, ikke sant? Og så Elisabeth og bare, oi, da er vi faktisk ferdig. Fordi det er klart det, er en sånn, det å være med på, det er jo en reise, det er jo en opplevelse også. Og vi holder på med vismenn og ting som er rundt der, og sånn, og vi planlegger jo, det er jo at vi må jo ut og reise med det, med kameler og sånn. Men det går fremover, vi gjør steg for steg, det er et totalt lite mini-mini-team. Vi er jo bare veldig få som egentlig er involvert, men vi, altså det er på en måte, det bare går på en måte, det siger inn da. Ja. Og nå hadde vi jo det som var litt gøy nå da, for vi hadde jo med oss Kjell og Margit i Israel, Margot, ja. Og halvtarp, og så sier Kjell, ja men skal det være noe
Simon og Anna-Fanuels datter på det stykket også? Ja, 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 det skal det. Ja, men det kunne jo vi gjort, sier han. Ja. Ja, det hadde vært fint, sier jeg. Ja, for vi er jo på alder til det og sånn. Så nå var de her forrige uke og spilte inn det. Og jeg hadde jo også bare bestilt. Det der, ja. Se her, vet du. Her ja, har vi jo holdt på å lage skjegg. Det er jo en fantastisk greie, for her har du lagd da skjegg til Halltorp, som du har lagd selv, og her har du da Margot som spiller da Anna-Fanuels datter, ja, som holdt seg i tempelet. Det har vi, vet du, så vi kan godt få, det er en sånn liten, se her, vet du, er det Simon som velsigner Jesus barnet, men hvis vi får en liten sånn, for jeg hadde en sånn liten sånn, bare ja, en sånn enkel sånn samtale her også, med Margot og de, og det er klart her. Det skal skje i tempelet i dag. Vi skal jo begynne først. Her har vi leseprøver, rett og slett. Mm. Og så var det et lite intervju jeg bare lagde mens jeg holdt på med ja, Margot. Og ja. Skal vi se hvis vi får der, ja. Ja. Ja, hva skal du nå? Nå skal jeg spille Anna i tempelet. Skal... Jeg er så imponert over Anna, for jeg synes det, hun er jo en av de, var den første som gikk ut med dette budskapet, ikke sant? Og Gud har utvalgt en kvinne til det, på samme måte som Maria Magdalena, vet du, var den første som gikk med budskapet han har satt opp. Og Anna var den første som gikk ut med forløsning fra Jerusalem. Talte til alle som ventet på forløsning fra Jerusalem. Så hun var predikant. Veldig sterkt, og så har vi en annen kar her. Yes. Han er ikke helt ferdig ennå, men... Nei, jeg er ikke helt ferdig lagret ennå. Det er blått at dere kan forme meg. Men Simon var en veldig bra kar da. Han var jo en skikkelig gudfryktig mann, og ventet på Israels frelse. Og du kan jo tenke deg at Gud hadde åpenbart at han skulle ikke dø før han så frelseren. Det er ikke mange som får en så sterk åpenbarelse. Så det er flott det å bli tatt hånd om her. Og blir forandret. Vi trenger jo fornyelse, så i hvert fall i ansiktet så tror jeg at det blir en forandring. Og Inger er jo veldig flink da, så det går fint. Så kommer, nå skal vi ha på litt bart også da, så vi er ikke helt ferdige nå. Nei. Ja, tusen takk! Ja. Der var det fint, vet du, vakkert bilde her. Mm. Så det ser troverdig ut. Ja. Så det blir spennende. Hvis, det er klart, det var som jeg sa nå at det, ja, men dere skulle jo ikke vise fram dette her i verden, så viser man jo ikke fram noe man ser. Nei. Men det er jo bare det at det, vi må jo gi igjen for å få ja, for dette er jo et, også et, det er jo et misjonsprosjekt ja, det er jo barnetv, men det er jo også familietv, og det vil bringe evangeliet ut, ikke sant? Og det er jo klart det at altså, Kjell han sa her etterpå, ikke sant, han bare, han trodde jo det var veldig enkelt da, ja, for en predikant er jo vant å gå inn, og så er man liksom inspirert av Herren, og så går man bare, og så sier jeg, Kjell, dette her må du gjøre om igjen, og om igjen, og om igjen, før det her blir ferdig, og han var så sliten, og jeg bare tenkte, oi, hvordan skal det gå, men... Så plutselig så var han ferdig da, klokka 16:30 på ettermiddagen, og så fikk vi av dette skjegget da igjen da, og så av med smink og alt det som var på, og så plutselig så kom han, vet du, og så var det bare Kjell igjen. Og da var han rundt og ba for oss og salva oss hele gjengen, og så ringer han da nettopp, og så sa han, du sånn, det kom sånn salvelse over meg, sånn at det, og det der var så sterkt å spille det, så jeg klarte å kjøre helt hjem. Vi hadde bare en liten stopp og spiste, for det var jo allerede sent, så jeg tenkte, hvordan skal det gå, for han så jo helt rett ut. Men så var det skikkelig salvelse som kommer over. Og sånn er det når vi også er lydige, for jeg har opplevd at når vi gjør ting som kanskje koster oss noe, og vi er lydige, og der Gud er i det, så kommer det en sånn glede og salvelse over oss, ikke sant? En sånn fornyelse da. Jo. Så det var veldig sterkt å høre fra Kjell, som da reiser rundt og gjør så mange ting for Herren, ja, at han ble begeistret. Det er sant, og det er klart at som en som er innom her sier, som jobber i sekulær TV, han sier, hør her, måten dere driver TV på, det er egentlig umulig.
Det er klart, hvis NRK skulle gjort en sånn sak, så hadde det kostet kanskje 100 millioner kroner. De måtte ha 60 ansatte og så videre. Og profesjonelle skuespillere. Mens vi gjør dette her med da alle er amatører. For å si sånn, alle er amatører, så dette er jo et mirakel, Inger. Og Gud profeterte jo til oss to. Nede i Dallas i Texas i 2005 var det, da vi satt sammen med Cindy Jacobs, så profeterte hun at vi skulle da lage film. Ja. Og det tenkte jeg, det er jo underlig, det er jo underlig. Og da, når vi ser tilbake disse 20 årene, så er det klart at vi drømte jo ikke om at Visjon Norge skulle få sånn innflytelse og nå så mange mennesker, ikke bare i Norge, men i Sverige og utover i verden også. Det hadde vi ingen som helst anelse om. Men det er jo veldig sterkt, Jan. Altså. Så det er jo bare all ære til Jesus og til den store Visjon Norge-familien. Og det er klart at vi har ikke et budsjett som NRK. Vi kan ikke gå liksom til kulturministeren og si, du, vi trenger en milliard nå, kan dere hjelpe oss med det? Liksom. Men vi har Herren, og vi går til Herren, og Gud, han gjør jo under og mirakler. Han tar det lille som er. Men det er jo det som er med typisk Jesus, at han tok en liten lunsj av en liten gutt, ja. Og så var det 5000 mennesker der, eller 7000. Ja. 7000 menn og kvinner. Ja. Ja. Og, den ene gangen. Og, bare, og han løftet opp og bare velsignet det, og det ble til mat av alle sammen. Mm. Så han gjør under, og det er klart det at det er jo fantastisk og sånn, og så må vi, men det som er da, det vi ikke får til, det er jo at det er klart at hadde man hatt masse midler og muligheter, så hadde jo ting gått mye fortere, for man kunne ha fått inn flere mennesker. Mm. Så det er jo det som gjør at folk sier, å, kommer det i år? Nei, det gjør ikke det. Vi håper og satser på at det er 2024, det skal vi klare. Mm. Og sånn, men du vet det at det er... Og det skal redigeres, det er mange ting, det skal farge, korrigeres, alt. Lyd, musikk skal inn, men vi bare ser jo at det går fremover, og det er veldig, veldig gøy å få lov å holde på med. Jeg så noen bare, ikke sant, altså jeg måtte, vi har jo holdt på, ikke sant, for du får jo kjøpe billige skjegg, ikke sant, altså, og mye av de er ikke bra. Og du, profesjonelle make-up-artister, de driver jo å lage skjegg. Mm. Og så bestilte vi et veldig dyrt skjegg til Kjell, for jeg tenkte det må se veldig flott ut. Og sånn, så det tenkte jeg, det må vi bare gjøre. Mm. Vi kan ikke ha noe sånn billig, så ikke det ser ordentlig ut. Så vi bestilte det, og det har faktisk fortsatt ikke kommet, men det var bare et par uker før det, halvannen uke før det, så var Gud på meg at jeg bare begynte å se på YouTube-videoer hvordan vi kunne lage det. Og bestilte de tingene som du kan lage skjegg av da, og lim og alt dette her du trenger. Og så bare øvde jeg meg på meg, og så hadde vi en annen innspilling med to andre som jeg fikk øve meg på. Og så når Kjell kom, så var ikke skjegget kommet der, så da var det bare i gang å få laget det skjegget. Altså. Så, nei da, ja. så ser man det at vi må bare være villige, altså å tørre å våge å gjøre, så det er jo gøy også da, for det er jo utfordringer. Mm. Og det er jo nettopp det tørre å våge, det er jo nettopp det når vi tar et skritt i tro og gjør det, og er givere, ja vel, så får vi det tilbake. Hundrefold tilbake. Det står det om Isak, han sådde i hungersnød, og han høstet da 100-fold det han offret, eller sådde. Så Visjon Norge er en god så jord å så i. Vi bærer frukt, og frukt da som varer. Så kanskje du kunne gi 1 million kroner i kveld. Vi trenger å dra til Kypros nå, og spille inn med kameler og det hele. Det koster penger. Og selvfølgelig den daglige driften av det vi holder på med. Så hvis du har 1 million,
så inn en million I kveld, eller 100 000, eller en halv million, eller 50 000, eller 10 000, eller 5 000, eller 1 500, eller 500. Hvis vi bare var på lufta nå, og bare trykte på vipsen, jeg mener, vi har 1000 da som, som bare med og vipser inn 100 kroner, så blir det også noe av det, for det en mange bekker små lager en stor å. Det et ordtak som sier. Og vi så frimodige. Hvorfor det? Jo, for det at vi har løftene I Bibelen. Vi får ikke gjort noe uten at vi givere, for å si det sånn. Så ta ring inn nå, eller vips inn, og så skal vi se at det tallet, det går oppover. Men det sitter folk der og ser på som kan gi en million kroner. Det ingen problem for deg. Jeg snakker ikke til deg som ikke kan, men jeg snakker til deg som kan gi en million I kveld, eller en halv million. Jeg mener, Inger, du ba til Gud, og jeg sa, vi må droppe den innspillingen I Jerusalem I da november, så sa jeg, for det, vi har ikke råd til det. Og da la du deg på kne og hylte til Gud og ropte om at en person skulle gi en halv million kroner. Hva skjedde? Ja, vi fikk jo inn en halv million kroner. Ja. Pluss, vi ba, og det kom inn en halv million. Vi ba om at en person skulle gi en halv million også. Ja. Så det kom inn begge deler. Ja. For det var mange som ga 50 000 og sånn, og var med så... Der, for Visjon Norge trang, og vi trang. Så det var bare takk Gud, altså. Og jeg tenker på dette her nå. Grunnen til at vi ikke drar til Israel nå, det jo fordi at det ble jo veldig bra. Vi fikk bo på et veldig fint sted, et hus I Bibelhagen, og det var veldig bra. Men denne gangen her så har Gaudet, som TV-lederen vår, han har kontakt. Det en tidligere disippel av han som driver med produksjon og sånn der nede, og familie på Kypros, ja. Og det vil bli langt rimeligere da. Så vi prøver jo hele tiden å få ting. Men jeg tenker jo bare også, ikke sant, sånn som denne her settingen som vi måtte bygge nå, til tempelet til Simon og Alna Fallers, den var jo, de var to stykker som holdt på, og de holdt jo på I nesten 3 uker. Så det klart, ting tar tid. Det klart at det, altså, har du masse mennesker og sånn, så vil det jo, fordi har du penger nok, masse penger, så kan du bare hyre inn masse folk, og du kan gjøre ting, og en kan gjøre det, og man kan ha mange til å gjøre det, og så kan en annen bare, så, på en måte, så det gjort på noen måneder. Men derfor tar det tid, og det sa jo også Kjell, og når han gikk ut, nå skjønner jeg, sa han, hvorfor dette her tar tid. For da skjønte han jo hva dette her handler om, for han har ikke vært med på en sånn produksjon som skal filmes. Nei. Fordi ting skal filmes fra flere, man har ett kamera, man skal filmes fra flere vinkler, man skal ha et hovedbilde, man skal ha fokus på den, og så skal man fokus på den andre personen, og kanskje 3 personer, og 4 personer, og så, ikke sant, fra forskjellige ting. Så det der tar tid. Yes. Men og så da, blir det veldig bra da. Ja, men da ringer du inn, eller vipser, og så hører vi fra deg. Da skal vi få litt musikk, og så skal vi ta en tur inn til Sten. Smiler du til mamma? Du så søtt. Hvordan kunne et så stort mirakel skje? At vår Gud som troner I det høyeste kom som et lite guttebarn lagt I min mave I min fang. Jeg som aldri hadde vært Hey.
kjøpt i deilig tøy jeg selv hadde brakt. Fra Nazaret til Betlehem, da jeg og Josef dro av sted for å la oss innskrive i et montag. Og når vi kom til Betlehem, det var ikke plass i herberget, kun i stallen. Ja, da vi tilbake her, Inge. Tusen, tusen takk for det du med. Da trenger vi bare fire. For å nå 440? For å nå, 400? Ja, for men, å nå 40. Ja, men altså, 400. Jeg tenker på, men det som jeg tenker på, vi lagde jo Jesusgjengen før. Ja. Og den lever jo sitt egen. En ting hva den vises på Visjon Norge, og man ser den igjen og igjen, og noen tenker, så blir det lei av. Men du vet, den lever sitt eget liv, den. Den ute på TikTok. Jeg mener, Daniel, altså, ikke sant, sender den ut. Den går jo, den lever sitt, den ligger på YouTube. Så den lever jo sitt eget liv etter hvert. Ja. Og du vet hvem som ser på det av tenåringer og sånn, da. Og jeg hørte jo nå, det var en av de som var med, da. Og han på den videregående skolen, og da hadde jo nesten alle sett den episoden, skjønner du? Ja. Så de hadde jo sett det, og det er jo evangeliet. Ja, og de er jo ikke kristne, men likevel så har de sett det. Så tenåringene følger med på det. Så ja. Tenk deg det at det er ting, altså vi har laget ting som bare, og vi vil gjerne lage flere Jesus-gjenger, men vi må bli ferdige med det vi holder på med, vi kan ikke liksom spre oss. Men så tenker jeg, sånn er det også at dere som ser her nå, og dere har sett det før, og dere vet liksom sånn, og begynner å få liksom, men dere vet jo egentlig ikke hva som skjer, for det er jo masse handling som skjer, ikke sant, imellom, og hvordan ting blir satt sammen når det blir ferdig. Mm. Men det kommer til å leve sitt eget liv, som kommer til å bare dra ut, og det er jo det som på en måte er fantastisk, med sosiale medier og sånn, at det bare går herfra, så går det liksom hit og dit og dit, og så ender det hos noen man aldri skulle tro det skulle ende hos. Så derfor er du, når du med og så inn i dette her, du med og så inn i Visjon Norge, men også disse her prosjektene her, til å nå barn og unge, og i det hele tatt, det kan gå langt ut også. Ja. Du vet ikke, som du sa,
Nei, og det jo, som jeg sier, vi driver ikke en TV-kanal, men vi bruker TV for å nå ut med frelsens budskap. Amen. Det derfor vi klare på Visjon Norge. Ja, det en himmel å vinne for alle mennesker, og et helvete å unnfly. Det bare to utganger på livet. Det den som veien, sannhet og livet, det Jesus. Det høres veldig brutalt ut, men det brutalt. Døden brutalt. Ja. Livet brutalt. På mange måter, så derfor nøver vi folk til å komme inn. Og jeg bare tenker på det. Halleluja. Her fikk jeg en melding. Shalom, står det. Fikk kunnskapsord fra Herren gjennom deg. Forleden har ikke kjent smerter i hjertet etter å ha hatt det i flere uker. Tinnitus måtte gå. Shalom. Så det fra kirketjeneren i Nord, Viktor. Takk skal du ha, Viktor, for at du gir tilbakemelding på akkurat det. Amen. Så vi jo opptatt av det hele tiden, å be for våre partnere, be for syke. Daglig gjør vi det. Halleluja. Og vi har fått inn også bønnebegjær nå i kveld også. Så hvis du legger hånda di på det syke stedet, så har vi bare tro for at Guds kraft bare berører deg akkurat nå i denne stund. Vi har ikke anledning til å lese opp et hvert bønnebegjær som vi har fått inn, men i Jesu navn så priser vi deg, Herre, for det at ved dine sår så har folk fått legedom. Og jeg bare takker deg, og jeg bare priser deg, Herre, fordi at du kommer med din salvelse og kraft gjennom TV-bølgene her, inn i de tusener av hjem. Far, de får kjenne kraften av din oppstandelse og samfunnet med deg og dine lidelser. Så jeg bare takker deg nå, Herre, for det at du gjør under og mirakler akkurat nå i denne stund, Herre. Akkurat i denne stund. Det en som har ødelagt menisken på høyre kne her. Men i Jesu navn, så legg hånda di på kne. Guds kraft går gjennom deg akkurat nå, i Jesu Kristi navn, og du bare kjenner at du helbredet. Det noen som har leddgikt, og som går da ut i særlig venstre hånd her, og du klarer ikke å bøye fingeren, men i Jesu Kristi navn så kommer Guds kraft over deg nå. Halleluja, du bare kjenner Guds strøm, salvelsens strøm går ut i armen din og i hånda di i Jesu Kristi Anasarerens navn. Takk, Herre, for det du bare helbreder oss fra Bektrev. Jesu Kristi Anasarerens navn. Jeg bare takker deg for det. Takk for høyt blodtrykk. Det må gå i Jesu Kristi navn. Jeg bare proklamerer høyt blodtrykk. Gå ned og bli normalt. 80-120 i Jesu Kristi Anasarerens navn. Vi bare priser deg for din godhet. Og det en som har det vi kaller for skrumplever, men Guds kraft kommer, og så berører han deg. Nå, i Jesu navn, vær helbredet for din plage. Vi bare priser deg, Herre, for at du kommer med din salvelse, og med din kraft og med din styrke. Noen som har kreft da i tarmen, i tykktarmen, men i Jesu Kristi navn, vi forbanner denne kreftsvulsten, og vi bare befaller den å dø i Jesu Kristi navn. Takk at du kom med din helbredende kraft, Jesus. Vi bare takker deg for det. Det noen som skal ta en operasjon her i underlivet, og du er full av frykt. Men Herren kom med din fred, og det budskapet til deg, du har ingenting å frykte. Denne operasjonen vil gå smertefritt i Jesu Kristi navn. Så ta imot Guds godhet og Guds nåde og Guds fred over ditt liv. Herre, jeg bare priser deg, takker deg og lover deg, Herre, for det du kommer med din nåde og med din salvelse i Jesu Kristi navn. Og det noen som sliter med å betale sine regninger her nå, en strømregning som har blitt alt for høyt, jeg ser tallet 8000, og du har utgifter på huslånet ditt og andre ting, og du tenker på hvordan skal dette gå til. Men Herren kommer med en utfrielse, og han kommer med en overraskelse til deg
i Jesu Kristi navn fra uventet hold, så kommer en befrielse for deg nå. I Jesu Kristi navn. Takk, Herre, at du gjør under og mirakler. Og så, hvis du ikke frelst i kveld, hvis jeg spør, hvis du døde i dag, du sikker på at du gikk til himmelen, og du ikke kan si, jeg sikker på det, ja vel, så be denne bønnen etter meg da, og si, Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Så sier du det, Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv, til å bli min Herre og frelser, til å bli min Herre og frelser. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk at ditt blod renser meg fra all min synd. Takk, Herre, for nå at jeg har blitt et Guds barn nå, gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn, gjennom troen på deg. I Jesu navn. Amen. Ja, da det gjort. Takk skal du ha, Inger, at du var med her nå.